Bellingham foretrekker Liverpool som neste klubb. David Nunes er tilbake på trening mandag morgen. Og eierne ønsker en partner som vil ha en aktiv rolle i klubben. Velkommen til pausepraten torsdag 8. desember ved Stefan Fosse. Det har vært mye snakk om Jude Bellingham de siste ukene, og det kommer nye oppdateringer rundt midtbanespilleren for hver dag som går. Onsdag morgen twitret den tyske journalisten Christian Falk at Liverpool er favoritter i kampen om stjernespilleren til Dortmund. Han bekreftet også at Bellinghams familie foretrekker en overgang til de røde fremfor Real Madrid. Nyhetene vi hørte i dag var at Bellingham og Liverpool er veldig, veldig nære. Det har vært samtaler. Hans far og hans mor er også med i forhandlingene, samt hans agent Mark Bennett. Nå er de veldig fokusert på Liverpool, sier Falk. Journalisten hevder også at Bellingham foretrekker Liverpool selv, men det kan likevel ende opp med at han ikke blir å se på Merseyside. Det eneste problemet er pengene. Dette er området jeg ikke vet hvor langt Liverpool har kommet. Forholdet mellom klubbene er veldig nært, de kjenner hverandre, så kanskje de finner en løsning, fortsetter han. Du kan lese mer om hva Christian Falk hadde å si om den potensielle rekordovergangen inne på våre hjemmesider. Bellingham virker å ha fått et godt forhold til både Jordan Henderson og Trent Alexander-Arnold under mesterskapet i Qatar. Det siste døgnet har en video av Liverpools kaptein og Bellingham gått viralt på sosiale medier. Da kom det en supporter bort mens de to spiste lunsj på en restaurant. Bellingham har også åpnet opp om feiring til duoen etter Englands mål mot Senegal. Det var et øyeblikk vi aldri kommer til å glemme. En type målfeiring som forhåpentligvis varer evig, og som jeg håper folk kommer til å snakke om i lang tid fremover, sa midtbanespilleren. England møter Frankrike i VMs kvartfinale på lørdag. Da vil de sannsynligvis starte på midtbanen for de hvitkledde igjen. I en tweet i de sene nattetimer melder transferguru Fabrizio Romano at Jørgen Klopp ikke ønsker å bli ny tyskermanager, slik andre kilder også har meldt tidligere denne uken. Romano slo fast at Klopp er 100% fokusert på Liverpool, og at han diskuterer nye spillerkjøp ved styret. Det mest interessante i tweeten er imidlertid at Klopp skal ha insistert overfor styret i Anfield-klubben at man sikrer seg Jude Bellingham. Tyskeren vil også få ansvar, sammen med styret, med å finne ut hvilke spillere som vil få nye kontrakter med de røde. Roberto Firmino, James Milner, Naby Keita og Alex Oxlade-Chamberlain er spillerne på utgående kontrakter. Neil Jones i goal har kommet med flere detaljer rundt Liverpool-troppen, som for øyeblikket er på treningsleir i Dubai. Luis Diaz virker å være i god forfatning allerede nå, og journalisten tror colombianeren vil være involvert i minst en av treningskampene mot Lyon eller Milan, før City-kampen i ligacupen. Joel Matip skal også være i samme situasjon. Kameruneren er tilbake i full trening med laget. Diogo Jota og Arthur Melo vil ikke være tilbake før på nyåret, og Jones har ikke en spesifikk tid på når duoen vil være tilbake. Naby Keita er i trening, men enn så lenge er det snakk om en individuell trening. Det er usikkert om gineseren vil være på banen i treningskampene. Sist, men ikke minst, melder Jones at David Nunes vil slutte seg til treningsleiren på mandag. Da har spissen hatt 10 dager ferie etter Uruguays VM-exit. I forrige uke meldte Boston Globe at John V. Henry og FSG lener mot å finne en ekstern investor som kjøper seg inn i klubben heller enn å selge hele Liverpool FC. Det skal være det foretrukne alternativet per nå. Et rent salg av LFC er likevel ikke utelukket, men det kom et stort bud på bordet for at dette skal skje. Ifølge Liverpool Echo er det sannsynlig at en ny deleier vil komme på banen, med en aktiv rolle for å utvikle klubben videre. Et mulig salg av klubben vil uansett ikke påvirke Jürgen Klopps fremtid. Han er knyttet til klubben frem til sommeren 2026. I slutten av november sendte Liverpool 7 spillere ned til VM for å representere nasjonene sine. Før helgens kvartfinaler står 6 igjen, for det er bare Darwin Nunes som har reist hjem av de røde spillere. Det betyr at Jürgen Klopp enda har 6 spillere i mesterskapet, men det er ikke dårlige nyheter for tyskeren. Av de 61 Premier League-spillerne som fremdeles er med, er over en tredjedel fra Manchester City eller Manchester United. Førstnevnte har 11 spillere igjen, og sistnevnte har 12. Det betyr at United har dobbelt så mange representanter som Liverpool inn mot kvartfinalene. Arsenal, Chelsea og Tottenham har også 6 spillere som fremdeles er i aksjon. Spørsmålet mange dermed stiller seg er hvilke 11 Pep Guardiola kan mønstre mot Liverpool den 22. desember. Du kan se oversikten over hvem som fremdeles deltar inne på våre hjemmesider. Inne på liverpool.no kan du også lese et intervju med den unge midtstopperen Jarl Kansa, som er med til Dubai, eller et intervju med Harvey Elliott om hans gode venn Kostas Tsimikas. LFC Women har også spilt en cupkamp.
Du har akkurat lyttet til Pausepraten, en podcast fra Liverpools offisielle supporterklubb som gir de viktigste nyhetene fra Liverpools siste 24 timer. Podcasten blir lagt ut på alle hverdager i tiden fremover. Vi holder oss selvfølgelig helt oppe også på vår hjemmeside, liverpool.no.